Hei og velkommen til den første videoen i denne gratis treningsserien. Mitt navn Mai Bente Høyland Lode, og jeg jobber som coach, kurs og foredragsholder. Og jeg har coachet og hatt mange hundre mennesker på mine kurs og hjulpet dem til et nytt og bedre liv. Så i den forbindelsen så har jeg skrevet en bok som heter Lykkekoden, som kommer ut på Cappelen Dam om litt. Og i den forbindelsen så tenkte jeg at jeg skulle dele noen sånne lykketips med deg nå i denne adventstida. Hvordan du kan sikre deg at juletida blir en god opplevelse, en positiv opplevelse og en lykkelig opplevelse. Vi er nå inne i det som for noen er den mest fantastiske tida på året av alt. De koser seg med juleforberedelsene, pynter i huset, tryller frem de lekkreste rettene, baker de meste utsøkte kakene, sitte av tid, gå på besøk, se venner, familie, kose seg og tenke vare på de små øyeblikkene i hverdagen. Kanskje de besøker en gammel tante som de sjelden får tid til å besøke. Kanskje de velger å gi bort mange ting. Kanskje de setter fokus på andre, og gleder seg selv i den prosessen. Sånn kan juleforberedelsene være. Juleforberedelsene kan også, sier avisene, mye om være stressende, haste, folk som haster fra den ene butikken til den andre for å få med seg alle julegavene, ungene på slep og drege med seg, og noen som stresser for å få vast huset, og for å få pakket alle gavene, og ting skal gjøres kjapt, julekortet skal sendes. Og på mange måter så kan vi velge litt selv hvordan vi vil ha den førjulstiden. Og jeg har lagt denne herende videoen som et ledd for å hjelpe deg til å fylle denne tiden med mer av det som du ønsker. Mer av de gode øyeblikkene. Kanskje det er å pakke inn fint en gave som er en sånn god juleforberedelse for deg. Kanskje det er å sitte ned og kose deg med en kopp med gløgg. Der finner frem til hva som er dine lykkeøyeblikk. Og du skal få noen gode tips av meg, hvordan du kan ta vare på lykken og skrive opp for den lykkefølelsen. Ifølge Sonja Lubrowski, som er professor med universitetet i Kalifornien, så er så mye som 90% av lykkefølelsen vårt eget ansvar vi kan påvirke. Og det er sånn at lykkelige folk de lever gjennomsnitt 10 år lenger enn de som ikke er lykkelige. Du skal få noen små tips som du kan bruke til å skrive opp for den lykkefølelsen nå i førjulstida. Så at du kan fylle den med glede og alle de tingene som du synes er fantastisk. Så vi trenger først å finne ut hva er egentlig lykke for deg. Hva betyr lykke for deg? Hvordan føles det? Hvor kjenner du lykken? Hvis du tenker tilbake på en gang du var veldig lykkelig og glad, hvordan kjenner du det? Og det kan være du trenger litt tid, da kan du sette meg på pause og så virkelig kjenne etter og huske tilbake. Hvor tid var jeg sist sånn lykkelig og kjente på den der lykkefølelsen? Og hvis du vil, så har jeg lagt en PDF-fil under her, så der får du blant annet dette spørsmålet, og du får noen sånne små oppgaver som du kan gjøre etter du har sett videoen. For mange har spurt seg, hva er egentlig lykke? Og jeg har studert professorer, jeg har studert mange forskjellige retninger, og har en bakgrunn på universitetet og er lektor i pedagogikk. Så jeg har vært innom de forskjellige psykologiske retningene. Og det som jeg har kommet frem til, det er at lykke det er egentlig en medfødt indre tilstand. Du kan sammenlikne det nesten som en sol. Inni oss er vi født med en sol av glede og kjærlighet. Og etter hvert som vi vekser opp, så begynner vi å få sånne tilbakemeldinger. Slutt med det, ikke gjør det, nei fy. Og vi opplever avvisning, vi opplever kritikk. Og vi opplever at de tingene som vi kommer med, når vi uttrykker glede, så får vi beskjed kanskje om å dempe oss. Og det lager seg sånne mønster og overbevisninger. Det er nesten som du kan tenke deg, de legger seg som sånn skyer rundt denne solen av glede og lykke. Og på et tidspunkt etter hvert så begynner vi å leve ut ifra disse skyene, ut ifra mønster og overbevisningene. Vi handler ut ifra hva vi tror andre forventer, eller vi handler ut ifra en overbevisning om jeg kan ikke det, jeg tør ikke det, jeg er ikke god i det. Og det er ikke alltid at det er sannheten. Noen ganger så heller disse overbevisningene opp i en komfortzone,
Og så kan vi ha noen drømmer, vi kan ha noen lengsler, og vi våger å gå ut av den. Og det egentlig betyr bare at vi har noen lengsler om å bli mer den vi egentlig er. Skrelle av de lag og med overvisninger og mønstre og komme inn til den kjernen av glede. Så det det jeg har skrevet en hele bok om, hvordan du kan knekke denne koden i ditt eget liv, hvordan du kan realisere de ønskene og drømmene. For ofte når vi tenker at vi ønsker oss noe, så er det for det vi tror at det vil gi oss en god følelse. Så mange ganger så er hemmeligheten det å komme i kontakt med den gode følelsen først. For den finnes det. Noen ganger kan vi tro at det er, hvis jeg vinner i lotto, eller hvis det skjer, eller hvis jeg oppnår det, så vil jeg bli lykkelig. Men og det, hvis du har erfart noen av de tingene, så har du opplevd at når et ønske blir realisert, så kjennes det godt ut der og da. Og det fantastisk å realisere ønsker, jeg gjør det hele tiden, både ønske og drømme. Og i boken min så gir jeg veldig god, jeg gir en formel for hvordan du kan realisere ønsker, og gir en oppskrift til hvordan du kan realisere drømmer. Så det er ingenting galt i det. Men det som interessant det å finne frem til det som gjør den der indre følelsen av lykke som varer, som gjør at den har en positiv innstilling. Og det finnes mennesker som har en generelt positiv innstilling til livet, nesten uansett hva som er skjedd, liksom. Og jeg husker jeg så et intervju med en som heter Alice, som var langt over 100 år, som hadde vokst, når hun var unge, så var hun konsentrasjonsleir. Og mange av de som hun var sammen med ble drept, og hennes, den eneste grunnen til at hun ble holdt i livet, det var at hun spilte så fantastisk piano. Og når jeg så dette intervjuet da, så var det jo mange, mange år siden det hadde skjedd, men hun sa, det handler om å always look on the bright side of life. Og vi kan velge det. Vi kan velge om vi vil se for oss alle utfordringene, og det vi bekymrer oss for, og alt som vi tenker ikke skal gå galt. Eller vi kan velge å fokusere på det som faktisk vi synes er bra, og det vi liker. Og i denne tiden før jul, så tenker jeg vi har mange muligheter til å fokusere på det vi liker. Det er mange glade øyeblikk. Så vil jeg utfordre deg til å lage en liste over de tingene som virkelig har gjort deg glad. Hva er det som gjør deg glad i hverdagen? For eksempel for meg så er det å holde i en barnehånd. Det er fantastisk. Det er en øyeblikk av lykke, for eksempel å få et smil, og få et brev av noen som sier at du har hjulpet meg å forandre livet mitt. Det synes jeg er lykke. Sitte stille og rolig på brygget en tidlig morgendag, mens sola er ferdig med å gå opp og sjøen er helt stille, er lykke. Å ligge og få massasje på stranden i Thailand er lykke. Å sitte og spille kort med datteren min er lykke. Å ha en god prat med mannen min er lykke. Altså, det er mange ting som er lykke i livet. Og det trenger veldig ofte seg fellesnevner at det trenger ikke være noe som plent koster mange penger. Eller som... det er ofte de små tingene i hverdagen som vi setter pris på. Så skal jeg gi deg noen tips hvordan du kan skru opp for lykkefølelsen. Og det første det handler om å ta ansvar for lykkefølelsen din. Tenk i gjennom prosent. Hvor mye er du lykkelig i løpet av en dag? Der 0% er ingenting, og 100% er liksom alle timene du er vaken, så er du lykkelig og glad. Når jeg gjør denne øvelsen på mine kurs, eller når jeg coacher sånn, så stiller jeg av til deg spørsmål, og det er veldig ofte at folk havner på sånn 30-40%. Og det er noe, det er mulig å gjøre noe med, og vi skal se litt lenger ned gjennom i tipset, hvordan du kan skru opp sånn at du kan kanskje bikke den over på 50, og kanskje enda høyere enn det også. For veldig ofte blir folk litt sånn overrasket når de finner ut at, wow, sier de, jeg visste ikke det stod så dårlig til. Så bare la deg tenke litt gjennom, og du kan sette meg på pause, og tenk litt gjennom hvor mye du er lykkelig i løpet av dagen. Denne oppgaven finner du også på PDF-filen. Og det andre tipset, det å planlegge hver dag tre ting minst som du vet gjør deg glad og lykkelig. Nå har du skrevet en liste med minst 10 ting som gjør deg glad og lykkelig, og se om du kan plukke noen av de som du kan fylle inn i dagen din. Og så neste tips, det er å lage en prioritering. Gå gjennom med familien din, eller de du bor sammen med, eller de du er sammen med, og finn ut hva er det viktigste, hva som setter deg i den julestemningen, hva vil gi deg mest lykke. Og så kanskje du finner ut det når du lager en liste over hva som betyr mest for deg, at det er noen ting der du kan velge vekk.
som du bare gjør fordi at, av gammel vane, eller det gir deg ikke den følelsen. Så vær litt, sett litt tid av til å ta en god kopp med kakao, eller te, eller kaffe, og tenne stearinlys, og lage en liste over det som er viktig for deg i julen. Sånn at du kan lage din prioritering og få gjort de tingene som virkelig betyr noe for deg. I tillegg til disse tipsene, så vil jeg gi deg en utfordring. Og det er hver dag nå i førjulstid og frem til jul, skrive en lykkedagbok. Det vil si at du skriver ned 3 ting hver kveld som har gjort deg glad i løpet av den dagen. Og denne oppgaven har blitt brukt i positiv psykologi, der de så at det var en markant forbedret livskvalitet for de som gjennomførte denne enkle oppgaven. Så da vil jeg bare ønske deg masse lykke til med de neste dagene. Og jeg ville synes det var fantastisk hvis du kunne delt noen av dine opplevelser med denne videoen. Hva du tenker med deg, og hva du har lyst til å fokusere på i den tiden fremover nå med jul. Hvordan du kan skape de der små lykkeøyeblikkene, og hva som er lykke for deg nå i førjulstida. Jeg håper du deler det under, sånn at det kan være til inspirasjon for andre. Og i neste video så skal vi se mer på noe som kalles for lykkepunkt. Det vil si forskningen har funnet ut at vi har et lykkepunkt. Så hvis det skjer noe som gjør at vi blir lykkeligere i en periode, så har vi en tendens til å enten tenke at det er for godt til å være sant, eller så er det sånn at vi føler ikke at vi fortjener å være så lykkelige, og så gjør vi et eller annet, sånn at vi enten detter ned på samme nivå eller litt under. Og jeg skal forklare deg hva de mekanismene bak dette lykkepunktet er, og ikke minst, hvordan du kan heve ditt lykkepunkt i neste video. Så det gleder jeg meg veldig til. Den kommer om noen dager. Så frem til da så håper jeg at du deler under her, sånn at andre kan få vite noen av dine lykketips i adventstida. Ha en fantastisk dag videre, og så snakkes vi om litt. Ha det bra!